Velkommen til den lille sesjonen her hvor vi skal gå gjennom redoxen. Vi starter med en sak her, og det er at jeg har lyst til å starte med hvordan ioner dannes. Og som dere ser her, så har jeg nå funnet periodesystemet. Og hvis vi skal si noe om hvordan ioner ser ut, så må vi først vite hvordan atomene ser ut. Og alle de gruppene som ligger bortover her sånn, de er ordnet på en slik måte at de er veldig logisk hvordan oppbygningen til atomet er. Det vil si at alle i gruppe 1 har ett elektron ytterst, alle i gruppe 2 har 2 elektroner ytterst, alle i 3 har 3 ytterst, og så videre. Alle i gruppe 7 har 7 ytterst, og 8 de har fulle ytterskall. De kalles for edelgassene her borte. Ok, så hvis vi skal finne ut hvordan ser ionene ut til disse stoffene. Hvordan kan vi vite det? Jo, først må vi da vite en ting, det er hvordan atomet ser ut når det er nøytralt. Og så må vi vite at alle atomer ønsker seg fullt ytterskall. Så det er det de søker mot, og derfor danner de ioner. Så nå skal vi ta en titt på lithium her, som ligger som nummer 3. Skal vi ta en titt, hvordan ser det grunnstoffet ut? Ok, nå skal vi se, velger vi en fin og blå farge her. Skal vi tegne lithium. Nei, det må jeg vite. Lithium. Og den har 3. Så innerst vil det da være 2 elektroner. Det er ikke plass til mer enn 2 elektroner i det innerste skallet. I neste skallet så er det bare plass til, så har den bare ikke flere enn 1 elektron til, så det plasserer vi her. Så ser dere at lithium har 2 elektroner innerst og bare 1 ytterst. Og for det innerste skallet så er det fullt når det er 2. Så derfor det lithium kunne ønske seg var å bli kvitt det her ytterelektronet der sånn. Så da vil lithium gjerne gi det bort. Og da får vi et nytt ny struktur på lithium. Og lithium da får 2 elektroner innerst, og så har det 1 elektron, eller vi kan også tegne en liten sånn kul som er et elektron. Det er gitt bort det elektronen der sånn. Så, hvilken ladning får lithium nå? Lithium-ionet. Ok, la oss se på atomet aller først. Her så har lithium 3 protoner. Altså det er plussladning. Og så har den 1, 2, 3 elektroner. Den har 3 elek. Og det blir 0. Det er ladningen til lithium. Her sånn har lithium 3 protoner fremdeles, det er akkurat samme. Så har lithium nå bare 2 elektroner. Sånn, og da får vi at ladningen til lithium er 1. Så det er altså hvordan man kan finne ut hva slags ladning et ion har. Selvfølgelig kan man også se på den måten at lithium har nå gitt fra seg 1 elektron. Og når man gir fra seg noe som er negativt ladet, så blir man litt positiv. Og når den har gitt fra seg 1 negativt ladet elektron, så har den altså fått 1 positiv ladning, og det kan vi også se her sånn. Så det kan vi også se at alle de i første gruppe her sånn, de vil danne ioner som har 1 plussladning. Det kan dere bare undersøke selv. Natrium, kalium, alle disse her og hydrogen, alle vil få 1 plussladning på ionet sitt. Og da har du kanskje også skjønt at alle i gruppe 2 vil få 2 plussladning. Men la oss nå se, hvordan ser det ut her borte? Vi kan godt ta oksygen som et eksempel. Oksygen er nummer 8. Nå skal vi se hva som skjer med oksygen når den
når den blir et ion. Først må vi tegne på oksygen. Oksygen, jeg kan sette 8+, det er inne i kjernen. Innerst så er det alltid 2 elektroner. Hvis det er så mange at jeg kan fylle det, så er det 2. Så er det ikke plass til flere der, så må vi gå på neste skall. Og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektroner har oksygen rundt. Greit. Da ser vi det at oksygen, som jeg sa i stad, så ønsker alle atomer å fylle ytterskall. For at oksygen skal kunne få et fylt ytterskall, så må det altså 2 nye elektroner til her. Greit. Og da, hvor det får det fra, det er veldig mange muligheter. Det skal vi ikke gå inn på akkurat her, men det skal vise hvordan blir ionene til oksygen. Jo, da tenker man seg det at oksygen får 2 elektroner. Og de vil altså, det ene vil plassere seg der, og det andre vil plassere seg der. Så da blir altså oksygen pluss 2 elektroner blir til nytt et oksygenion. Skal vi se. Innerst så har det som vanlig 2 elektroner. Så tegner vi på skall nummer 2. 2, 3, 4, 5, 6 var de egne elektronene. Så har du fått 2 elektroner. Sånn som var ekstra. Jeg tegner en minus på dem, så ser vi det at de er ekstra. Så hvilken ladning har oksygen fått da? Hvis vi starter her igjen da. Her er 8 protoner. Og så er det 8 elektroner. Jeg setter pluss og minus, fordi at protonene er positive, elektronene er negative, og ladningen blir da 0. Ionet til oksygen har 8 protoner, pluss foran, men nå har det ikke lenger 8 elektroner, det har fått 2 ekstra, det vil si det er 10 elektroner. Og det gir denne her flere negative enn positive ladninger. Så denne her, oksygen, er altså 2 minus. Da kan vi sette sånn her. Det er hvordan oksygenionet ser ut, eller hva det heter. O2 minus, mens lithium, som hadde gitt fra seg et elektron, det heter lithium pluss, og da setter vi bare 1 pluss, den har bare gitt fra seg et elektron. Oksygen, den har fått 2 elektroner, og da heter den 2 minus, O2 minus, lithium pluss. Så kan vi også legge til nå at hvem av disse er redusert, og hvem er oksidert. Jo, lithium, den har altså gitt fra seg, den er oksidert. Oksygen, som har fått 2 negative ladninger, er altså blitt redusert. Og hvis vi vil, så kan man sette dette her opp på den måten her, for å skrive, nå har jeg skrevet med atomstruktur, men hvis vi gjør det uten det, så kan vi sette sånn O pluss 2 elektroner, det går til å bli O2 min. Sånn ser ligningen for reduksjonen av oksygen ut. Ok? Lithium, den ga fra seg 2 elektroner, og da ser du at pila kommer litt før, og den heter da lithium pluss og pluss 1 elektron. Og hvis du synes dette ser litt rart ut, så kan du tenke deg det at her sånn, det som står på denne siden av pila, det skal være likt det som står på denne siden av pila. Så her sånn er det alle oksygen sine elektroner, som er 6 stykker, pluss 8 stykker, pluss de 2 ekstra. Det er like mange elektroner som er på denne siden. 10 elektroner på hver side. Lithium har 3 elektroner der, og her har lithium bare 2 elektroner, og så er det pluss 1 der. Så dette her blir like mange elektroner der som der.
Så dette er altså slik vi ser hvordan et stoff danner ioner. Da håper jeg at du fikk noe ut av det. Og det vi kan altså si er at som generell regel er at alle de stoffene her borte, de danner negative ioner. Og det er fordi at de får elektroner. Disse stoffene her borte, de danner positive ioner. Og det gjelder det samme for metallene, danner positive ioner fordi de gir fra seg elektroner. Det er også en grei huskeregel å ha. Da skal vi gå videre med neste sesjon skal ta for seg det med balansering av ligninger og de tingene der. Så da håper jeg du har fått med deg noe denne gangen.